sa. Folk trikser og mikser med roller akkurat som det passer seg. Hvorfor kan ikke vi også gjøre det? Og Egon sa, Benny, vi må holde oss reine og klare. Selv om det du driver med regnes for å være folklore. Du Benny, du kan virkelig det der å såre.